Ja. Her har vi akkurat. Den bare gjør stått det av, hvis det blir til, det var ikke. Men hikk, frafallet i sørste tog. Det skulle komme frafall av den sørste antikrist kommer fram, synderen med til grivet vårt. Så skal komme frafall, skjønner. Så er det Thessalonikerbrev. Ja. Så er det Thessalonikerbrev 2. Nå vid bøna til kom brøver, vi kom vår Herre Jesu Krist, og vi okkara saunan saman et hånden. Vi skal være sauna saman et hånden. Ta han kjemur. Tid ver ikke skjøtt skæka i sinne, etla vere auregveier, hverst vi anta, etla vi åre, etla vi breve som fra okkon, som at det vår Krist fri hånd, som om det skulle komme noe på en av veien ta. Nei, det skulle altså genga en 2000 år. Læt onka mann vittløya til om vi nøkru mittlun, til at han dæveren skal ikke komme. Hver dæver? Han dæveren skal ikke komme til dæver Krist. Ta han kjemur. Og hvor vi kom vår Herre Jesu Kristus, vi akkurat saunan saman etter honom. Han dæveren skal ikke komme utan til å komme i et frafall fyrst. Og her som synderen mæveren vil åpenbære av den, glæten av sjåneren. Arre Jesus kommer etter, så vil at kristendømmen kommer komme fram etter her, det var nok så rående, nok så sterskere, men så knappt så kommer det frafall, og en større pastor kommer det slakna og avnokte herren, og det vil en stumper etter, det vil frafall, og så kommer synderen mæveren antikrist. Han skal åpenbære av arren der Krist. Her 2 ting som skulle hente av Jesus kommer etter til å frafall, og synderen av mæveren skal være åpenbære av. Åpenbære av. Som stender med til å heve seg selv opp om alt som vi vil kalla god, altså antikrist, synderen av mæveren gjør det, etla som vi vil tilbye, så at han som god sitter i tempelet gods, lysande seg sjálvan at han god. Han skal lysa seg vera god og i tempelet gods. Det var paven gjørst og i tempelet gods andalega, synes du sier han ølter. Tar lysa han at han god. Ja, men tar seg at han i Kristi sted. Vikarer sånne gods god. Og en med som sier seg vera vikar sånne gods, til antikrist. Så det skal komme størt frafall. Frafall. Hikk, tar man så hoksar om tøyener, er en syndaflauna. Her kom det til at avvist marsk. Vi leser om i Gamla testamentet, jeg halte at det var Amalekittan eller et eller annet. Nei, ikke takk at det er enn til å ta syndamat, det er ikke fullt. Så her et eller annet ved at syndamat er fullt, ta i byggar flytter iver, ta kjemme daumeren. Sørst du. Men så synes jeg at det er Sodom og Gomorra, 2 større bøyer her, som god dømer for en spesifikka synd, en avvisa synd. Ta var ekvelig vanter framfor herren, og råp av tar av vansko, tar av avgjer, vi har kommet opp framfor herren, og han sendte 2 ønkler, jeg gå etter om at det var så. Og tar komme her, og tar der suttja. Jeg kvør med over fra hver en herashatten hei givet seg til. Samkynne. Tar komme her, og manna ligga med 2 ønklar fra herren, til Lot. Og så kommer alle mennene her, og tar vel til kjenne tar.
Og tar blinda av egin så dem, så det ikke kunne finne ordene. Ja. Og tar det sjau til, tar du kommer å vite om at det var så, tar det sjau hetta, at hetta var støvan mellom falskje. At jeg giver seg duet her, og at jeg ville gjøre det her, og gjøre det her. Ta halv av Lott og døtter hans her, og kona hans her ut, kona vent seg vi, og gjør det saltstolpa, typisk konefolk, opptidsk av heimen, vent seg vi, elsker i heimen, elsker så til mye morgen, vent seg vi. Hun skulle være glad og stående ut, og heta det som hun førfra, men det gjør det åpenbart ikke, typisk konefolk. Typisk konefolk, det det altså. Jeg har lengst siden sett det. Ta i der sjau til, så kom eldre fra himmelen og øyde tar på stegen her. Og ta i vi så koma til Romerbrevet, sørst du, Nødja testamentet, evangeliene 4, vidger av Jesu lov og deia og opprørst og himmelsfer. Han sier jomfruføying og alt hans lov. 4 vittner, 4 bøker. Så kommer gjerninger av apostlene, Kristi himmelsfer og gjerninger av apostlene. Så kommer vi ut i brøvene, opplæting av evangelien. Og det første brevet Romerbrevet. God til vi ordner sånne bøker, så skal de være. God til vi han vil be i størst tog som tar med årene, og alle som stendt skriva, og også hvordan bøkene hver refylget her, og hver bøker kommer, alt det høyla. Og nummereringen av versene, og alt det høyla. Det er Guds bøk. Alt for den her. King James. Så byrjar Romerbrevet tar fyrst og 5 kapittel, 5, 6, 6 kapitlene, byrjar at leggja grunderlega under menneskenes støvo. Syndene og arvasyndene, og fyrst i Adam, og alt det, leggja forståelse fyrst ned, og hvordan vevnlest videre fattelen. Alle var synda og kunne komme til kort av Guds stord. Videre og loven kom inn for å gjøre syndene avbæra syndafull og alt det her. For å lukke alt inn under synd. For at andre vever skulle være ut, det skulle bare være av nøye. Men til forståelse var det først lagt. Men første kapittel i Romerbrevet lyser menneskene spittlo og frafall, hvordan hun dragnar. Man kan si at i hver tøyarbile, fra skapan til syndaflauna, fra at han har syndaflauna til Jesu komo, og så nå kyrkjetøyarbile. 2000 år, 2000 år og 2000 år, og nå bor jeg etter 2000 årtusenden. Kan jeg fortelle øynene kvarjon, Arne Abrahamsen og sånn? Vi er Søren Dan som ikke kom fra Apple, og vi er ikke Guds år lærer ikke intelligent design her som det du kan krosta millioner og milliarder av åren mellom Genesis 8.8 og Genesis 8.2. Genesis 8.8 byrjar vi å si og i fyrsten skapar jeg god. Og i fyrsten skapar jeg god til det som stender her, og så skapar god i 6 dager. Og i Matteus 9.6 sier Jesus, her var det ikke lise, at han som og i fyrsten skapar jeg deg, kall og kvinno, og i fyrstene. Men ta i dag hvor 6 kjemur, ta stender ikke og i fyrstene. Og i fyrstene stender bare av en fyrsta dag. Så at tar 6 dagene tar vi alle i fyrstene. Ikke så løs at det var 8 var i fyrstene, og så milliarder av åren, og etla til at 6 dagene og 200 millioner år, og så har vi livet noen 1000 år, at han har det. Det passer i røvers. Det er ikke skjermen. Man skoit bøyter som man tror tog. Og han som tror tog skoit bøyter. Og han som lærer det, han er helvetes fastlærer. Lät det søke inn. Han som skapte deg og i byrjanne, han skapte deg og satte deg til sista delen, og det var i byrjanne. Så byrjanne var egentlig tøtt. Det var en vika. For 6000 år siden. Hvis du tror på Bibelen, altså. Annars skal du bare si som er, at du slett tror på Bibelen. Og tror du ikke på Bibelen, så er du slett tryggvande.
Frafall, ja. Romvera brev i 8 lyser hetta frafall hvordan det gonger. Hvordan ta i god til dømt, så lukka som rein luft til oppgjørst, men så, og god djevel en sattmale her, han gav sattmalen vi Moses sjåvande, lovene. Men loven var innført, det var ikke endelige. Det var vi til møgn, det var også det var til å legge grunndeler for at nøyen skulle komme. Loven bare til å døme syndene som synd. God visste det at han ikke klarer å halde lovene. Men Jesus gjør det. Han kom og okkara vegna oppfylte lovene. Han oppfylte loven, han den eneste fullkomne medveren, til han fullveis god og fullveis medver i øyne pakka. Og i øyne kompositum. Kompositum. Øyne kompositum. Hatt et ord som Einar Bjartaløy aller helst damer øyla vel. Kompositum? Nu så ord man brukar för att leva klokur. Det är inte du brukar det. Det är inte du brukar det. Jag vet inte hur du brukar det. Jag har bara hört det ord här. Samma gör. Frafalliga. Och hatt det som du särst du, det som jag också om. Det är att visast att tecken och tecken om detta frafallet till att sodomi blir kommer ut och blir inte bara blir mer praktiserad men blir allmänt godtidje. Det här kommer då från kvällen hela sattne. Det var utom allt. Det var voja brott ut. Och Sodomo och Gomorra. Det ständigt att komma från kvällen hela sattne. Ta sånt var vår här. Hetta er ta vísa tekin frafallet. Ta det. Tog at du kan hugsa der til at menneskan varst du eitt attarlig bara 70 år. Menneskan må atlantina fornudja seg. Og det var tog god skapte deg kattel og kone, og han sier vidt deg, være avvaksta som, være frukta som, være avvokst, fylle gjørene. Og det var tog han skapte deg kattel og kone. Og så til en meningvisen her, og til du ærer god, du aktar god, vi at bruka din kropp rett, hva tog vi vikur. Og du erst, altså, skaparverset binært. Det bara 2 slø av mennesker. Det kallmæver og kvennmæver. Og her ikke mittenting. Du kan være en kventlaslig mæver, du kan være en mannlig kona, det bare uten vesene. Det uten vesene, men hver du erst, om du erst mæver eller kona, ja, det Hva tanker med til bøyna der, og til en avlang av til DNA og kromosomon. Så det altså hver du erst kinslige. Og så du, og i spittlingene, så det at de færre a leva i siløse og hårde, men det er ikke spennende mål, så det gonger, og det gonger alltid langer, som kringvarps dævlande sier at de vil flytta mørsk, og det bare langer ut i svarta godløse. Ta i så til å komme forbi til, så det neste at koppøtlene høtte. At folk skulle være sammen av samme kine, så gjør det. Det er det som ender vi. Det det neste. Og så du, ta hever du ikke bare spilt, men ta hever du koppet til høtte. Tog til å vise frafallet. Vi får til Romerne brevet. Vi får til Romerne brevet. Fra Nøytjan, 8 Nøytjan. Av til at det som kan være vite om god ei sunt uttøymende fra Atjan.
Du har vrøye gods vil åpenbæra fra himnen i møte ødlun av godlighøyga og euratvise til mannen, som halda sannløyganon og euratvise. Av til at det som kan være vite om god ei sunt og i tøymon, til at god til sunt tøymon til. Til at hinn skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar klarlige satter. Skaparverket vittnar om god. Klarlige satter, du kan søtja det så vilt. Verande fæta av tøym loten som gjørdir. Enn til hans evige måttor og godhøtt, så at han utan ombering. Til at det finnes en god, og at han stender attanfyrir, til skjønlige. Til han skjønlige. Men til skjønlige vittnar om det, god her. Og tog vi utan ombering. Vi har anga ombering. Av til at ta i tar kjent og god, dormet tar han ikke som god, og jeg heldur vært takksamer, men gjør det få fangter og i sønnen og i myndan. Hatt er byrjan av en frafallet. Og hatt er kanskje å si, hatt er det som hendte, og hatt er det som hender, og i en frafallet. Og er en antikrist kjemur, og er en Jesus kjemur attur, så blir det frafall. Vesterheimene vil egentlig kristen søgne reformasjonene, öll London her, öll Norrland, Tyskland, England, men nu alt koppa høtte sist 15-20 år. Og æren til var oppløsninger annars. Men nu for kjem det langt, det neste nu til at den sodomitiske akten skal brøyast ut og trustast og blastemplast og refsast for jeg stande med det. Jeg refser meg så. Jeg kommer standast med det inntil Jesus kommer attur. Innan for rimar, eller utan for rimar. Det var lukka høyt. Og vi kommer å si sannløkken inntil vi rikter opp igjen. Ta i det kjent og god, dørmøtet tar han ikke som god, og jeg heldur vært takksamer, men gjør det fafangter og i sunnen og i myndan. Det hva du sagt fyrir der og hoksar. Og tar av favet skulle da hjersta var myrkja, det var myrkur i hjersta, det er myrkja ist. Våttan disse sjálvar er vera vusar, gjør det større darar. Nu vi så vissenden vi vita nu, og så færdar stående av det, og fylgja vissendene, og hun leider ut i myrskur. Ta gjerast der darar, du tar av langt, av nokta god. Byrjan til vissdom øtte for gode. Ta du av nokta god, ta så langt, færna heisen. Du kan ganske vita nokre fakta og så og teachas vera klaukur, men grunnleggjandi du kokkbøtter altså. Kokkbøtter. Og brøtt og dård hins av forgangelige gods ivrugende mynd, gjørt luk forgangelige manne og foklun og farfettun djaurum og skritsiktun. Hvers vegna god òsne gav tar opp til euransko. At han fyrste euranskan. Og jøgnen gyrndina av tar egnu hjørstun, at vann av sunne egnu likam sunnamiddelen. Men her sagt du ikke samkynni eller gavel, eller sodomi, ta øyde ikke samkynni. Ta øyde sodomi og i Bibelene. Men her fyrir det svinnast. Vann av sunne egnu likam sunnamiddelen. Så kommer det til å være 25. Hver brøyt og sannløyga gods ivrugina ligm, og tilbøy og tæna av skapningenon, Møyre enn skaparen. Det er av skapningen møyre enn skaparen. Men møyre, til å ha skaparen, det er videre navnkristen her. Egla sili mentaie, men nokre svoin. Og gautakkare og flaggare nere i græsagare, Aulasøko og så videre. Kristen det slett ikke. Altså, det kunne kalla det en kristen, men det det ikke. Det nokre satans post. Så lukka mykje om du prestur, eller tingmaur, eller lagmaur, til man lukka fort. Du satans post. Gå teker du, og truster du, og tala du fire sodomi, og samvaraskapet. Samvaraskapet sodomi. Samvaraskapet tver koner som lever saman, som tjun, som aldri vera det. Ja, men det ikke giftar, det lukka mykje, det lever som om det var giftar. Og hatta kan ongen tryggvande gautaka og stola og tala fire. Vil du spurdu så måste du säga at det ikke avstå for oss nær. Hatt anstygt, hatt synd. Hatta må hese her vende omfra, annars fer det i helvete.
Det som lever i oss nær, det som stolas nær, det som lever i oss nær er satans bøtten. Men det kunne gjøres godt bøtten og være vaska i. Men det som utanfor og stolas nær, kallar det tryggvande, det er det slett ikke. Det er satans bøtten. Det er frafallen. For han øynast i øyn. Og tilbøys og tenna av skapningen møyre enn skaparen som er valsigna og mever. Amen. Av hese grund gav god tøyr opp. Nu for jærfer. God gav der opp vers 24 og nu 26. God gav god tøyr opp at ringuliston. Nu er det ikke bare euranska. Så han den euranska her at vann er sin egen likam sånn at det tjensligt. Men det er eutroskaper og annet tøyligt. Det er det alltid fyrst. Ikke til at sodomi ikke kan ha funnest ta øsne, men ta var det egla løyte, og ta var det nekka som var hus, og som var heldig, og mittel allmenningen vera akseptabelt, og forkjærst, og sint. Så var det heldig nirre. Men så var det oppreklamer og lova ut, og koppa høtte. Det finnes sataniska kyrkjer. Og vorst du hva, det her var et symbol som øyde pentagram. Og det er en ringur, og det ringer merke til at det er nekka som er last, lukka. Inni oi til ringen er en stjøtna. Og en stjøtna, hvis hun stender opp etter, så er en tindur bøynt om etter, og tvar tindar ut etter, og tvar tindar såtnar. Og det er akkurat som en menneske. Tindar opp etter til høtte, og så er det tvar her, til armene, og så bøynene. Her sagt du en menneske. Og tekner du bare en stjøtne, så er det annakvart at en angel er et menneske, og det er et frutt menneske. Bare en stjøtne er et frutt menneske. Men kappa du et høtte, så har du kappa menneskene og høtte. Det vil si at det som øyre vender opp, vender nyer. Det som god har sagt være opp, og det som han har sagt være nyer, nei. Det som vender nyer vender opp, sier dit. Det som annars har vendt opp, det skal vende nyer. Det er satanist. Det er definisjonen av det som er satanist. Han kommer for å kappa et eller høtte. Og sier det som god har sagt til liggen, det skal egentlig være såles her, og så kapper han det av. Det er satans verk. Og tar han og kapper der høtte, så sitter han en ring rundt om det, og lukker det inne. Så han kapper der høtte og laster. Hatt er satanismen og en nøddeskjell. Vers 26. Av hese grund gav god tar opp et ringuliston. Så stendte det. Du har sjalt tørra kvinner fyrst. Brøyt og den naturliga brudje ivrig hatta som er i møte nåttur. Den naturliga brudje er at en kvinna færsar sin mann, og de giftast, og brukar sina kinslige drift til å framleia bøten. Det er det øynaste ratta. Og gjerst du nekka annet enn det, så er det i sinnen og hjertan da bor. Det bor omda ærestandet. Du er sjalt tørra kvinner brøyto, tær brøyto. Det var ikke nekka som det var fattar vi, og bare funnet sin innare kinslige samløyga. Det er alt nekka satans piss. Alt det der svasset du høyre fra kringvarpnen og av tingsins rørapatle, og jøgnens er godles og politikerne, det er alt satans piss. Det er bare brinja de møte, slett ikke møte. Du måst standa av Guds ord og tryggva tøy. Skal du varvøydes til jøgnens av tøy som tryggvante. Og slett ikke sjånarpe. Sjalt tørra kvinnor brøyto, til naturliga brudje, ivrig hatta som er i møte natturo. I møte natturo. Jeg har sett i en årebøk fra 1828, til eldst og ensk årebøken som heter Webster's Dictionary, eller til en amerikansk, men Dictionary of the English Language. Og løyda du opp her homosexual, så finnes det ikke. Homophile finnes det ikke. Men hva finnes? Sodomite.
Sodomite, one guilty of sodomy, a crime against nature. Sodomy en brottsgjeri mot naturene. Det har inte där från Bibeln. Bibeln var grundarstøy ta, under ötlun. Tog var man rättskikaur. Och det som kallar det kristen, du höjen så vär höjen. Men jag säger vi tycker som kallar det kristen, till må välja. Det dräcker inte så soppen upp som höjen pumpar i det och stadigvæk är kristen. Det är det som jag vill säga till kon. Skulle du vara kristen, så skulle du vara sann kristen. Och det är att vara bibeltryggvande. Brøyte den naturliga bruk i hatta som emot naturu. Og somlas østne mennene, færande fra til naturliga bruken av kvinnene, brent og øysene gjernt kvar mot øren. Kuku, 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 kuku. At det skoj, at det tar man skojt på i hatten. Og det bør bære i hatten. Det bør ikke i DNA-en, det bør ikke i kromosomen, det bør ikke i kroppen. Det bør i sinnen og hatten. Og at det sodomi. Ja, så oppfinner man bare et annet år. Man får ta som kinslig en samløyka. Det er ikke mye så. Og så innsluser man det som før er at kjenska og perversjon. Det innsluser man bare. Og kallar det bare alternativt. Hver er tunn kinslig samløyke? Nå, er det så? Jeg har funnet det at det er det. Og det må jeg bare liva som. Nei, du er en perverster. Du lever i kjensko. Det får jeg alltid gautaka. God sier at det vil anstidgeligt. God sier at det vil en hervelig synd. Som han djever bøyer og heila samtøyer oppfyrer. Det får jeg alltid gautaka. Det får jeg avtale stande med og kalla synd. Ja, så kunne det teka meg og kalla meg fangsel til som etter er. Men det var bare til at det kommer en dauma der og ta kasta god tikkun. Tikkun! Og i sutt fangsel. Her kommer det aldri ut at her ser det høyt. Her brenner det, og her skrutjar det. Det er det som jeg vet, altså. Og jeg er ikke bare god. Anke dena ting, eller nekka fæna ting. Anke dena drottning, eller nekka fæna drottning. Kalla seg kristna og fraktast iver til at sodomittar nu skulle släppa svinasfrukt. Det gjør hun, dena drottning. Någon kan vända om och det kan färra till helvetes. Bisper kan vända om och det kan färra till helvetes. Det är lagmänner som nu sitter. Då kan vända om och det kan färra till helvetes. Det färra till helvetes. Kristner är det slett inte. Det är misstjajer. Och frakt det här vi inte. Jag undrar frakt det tar en heltur. Og angar respekt for dem. Jeg angar respekt for tørra laun. Jeg angar respekt for en dømare, en haksta rattar dømare som dømer etter sin laun her. Han kan pille av til helvetes. Vis en laun. Hetta er og ver min einasta laubau fra altui. Og det som gonger med Guds år og sier det som vender nyer vender opp, og det som vender opp vender nyer. Det kunne skøyna seg videre i høyde og helvete. Ta og god av gånda. Avgar respekt for du. En kristen er nekka som helst anna. Ikke en gau borgar og så en kristen. En prætkommer og præt ikke Guds år. Att man par och dans med vill en utförhåll av clowner och kladder som dagsens prätkom men är som inte är för prätkom autos ner. Som lösa oss med männen färande fra till naturliga bruken av kvinnorna bränt oss under gärnt för mot öron.
men vi mån virkande hatta som avsømmeligt, og mottakande i seg sjálvun, ta virlega, vittlosynar som herskjeligt. For mottakande et endurgjald i seg sjálvun, og et endurgjald i seg sjálvun, fyrir vittlosynar. At det en vittla, hver, og i sinnen, og i hjertan fyrst, og så i sinnen, og så blir holdt ørskimla. Ta kins vittlingar, ta året finner du enn og i språtan og i førsken årebøkken. Det må du nok for det var roddet ut innenfor nesten 2 år. Helt garantera sikkert. Du har det diskriminerande. Det er ikke kinsvilt, det har funnet sin kinslige samløyga. Det er ødelvilst, det er ødelmyrkja, det er ødelforganta. Hver tann øynast i øyne av det kun. Som stolar her, som fragdyas her, som drever handa veien. Ingen som kallar seg tryggvande og hever fragdyas her og tala fyrjas her mun braur, eller mun syster i herran. Ikke øyne den øynast i øyne. Du er vilstur. Du er oppgiven. Og enn ta som de lykka i øy at atterhalda god i kunnløyga sønnen, gav god tar iver til et atterkastligt sinne. Reprobate mind. Det er Joe Biden. Han er kokkbøyter. Og han er tjauren lignare. Det er demokraterne i Amerika. Tar stjål og fortsatt av alle. Trump vann så sinjande. Lett affæra. Men han har et djevelsens pakk. Alt dette her som det er. Og Biden han er en djevelig mann allikame. Han lever nokre åra tre, så fyrir han i høyde helvete. Og det blir Francis Pav i øysene. Djevlar. Satans arme avkom. En tog som ble lykka i øy at atterhalda gode kunnløygasjonen gav god tar iver til at det kastlet sinne. God gav, hette for 3 vers 24 og 26 og nå vers 28 stemte det god gav der iver. Da god giv det iver for 3 så veit her. Og hette er åpenbart det kan ikke ventast. Ta jeg samfunnet kollektivt i ferdig her. Du først ikke venter, ikke kollektivt. Ikke ta det kom her til. Hette er frafallet. Det visast at hetjen til at frafallet hender til er aksepten av sodomien. Aksepten og lovlig aksepten og aksepten i falskjenen. Jeg sier aksepten først. Det er aksepten som er verre enn fremmingen av det. Fremmingen av det lett herfæra til total satanisme. Men til at du aksepterer det, det lykker rengt. Vers 29. Verande filter vi atlar i auratvise, silløyse, vansko, adgjent, illviljaskapet. Så nå er det eviggivet. Nå er det bare fotlig atlen tremaskapet og ønskapet. Illviljaskapet, fotler av øvund, måre, trattna i svitje, ønskapet, teskarar, lignarar, bektalar alt det, bekbøytarar, Guds ord honker alt sammen sånn her. Hætarar av gode. Hætursfotler, hukkmauer, reiparar, oppfinnarar av ytlen tinkun. Oppfinna borst, hvordan du kunne gjøre borst bedre. Og fremja til bedre. Drepa bøtt. Foreldren avlutner, utan skil, sattmalabrautarar. Det er alle sier som sluta tjunabandi utan grunn. Einasta rattusgjørla grunnen er til hvis den tjunafella var avtryggur møttar. Og bla vi tog. Utan naturlig en alsk, av semjelier, av miskunnsamer. Kvarjer,
Kännande döm Guds. Det har hört det. Det känna döm Guds. Och det har hört bibelsöna. Och det sätter sig i kyrkje av jævlen. Hein Marstensen sätter sig i kyrkje att spela kristen. Han har ju en djävul. Han är stolare av fännaskapet. Han är stolare och blastemplar och tröstare av sodomosyndene. Det är bispor och ösene. Det är allt djävlar. Helvetes pakk. Kännande døm Guds at tar som fremjas lukka loter verdig til deia, ikkje einans gjerra hinnar somo, men av hona og i tøymen som gjerra der. Sagt du? Som gjerra det, men så det andre som ikke gjerra det, men det var hona og i tøymen som gjerra, ja, til det var samme anta, til det var samme hjärsta. Hva stender om Lot, som bor i Sotomo? Jeg lar meg finne det for der. Guds ord kallar han rattvisan. Jag vet inte hur rattvisan han var, men han blev så bjärgavur. Det som jag syns att det är rattvis i Abraham bär för honom. Och god nå är han här. Kanske har han vänt om här. Jag vet inte. Kanske är det också hänt vid honom här. Det är 17 Peter 2 fra 4. Det at God ord ikke anglene som synda om, men kastet etter nye til helvetes, og gav tar iver og myrskuskjetur, evra gømtar fra metta om, og ord ikke hinn fåttna heime, men frelste Noa, hinn 8. person, og rattvisesboara, førande inn flauene om han iver heim hinna av godelio, og brøydande steier Sodom og Gomorra iver i Øsko, avdømde tar vi en kvølving, gerande tar til et firedømme, taimon, som at han skulle liva av godelia. Det finnes det firedømme. Tar har funnet på innar Sodom og Gomorra. Og her utrolig nek svavel innihalt. Du finner svavelkuler inni i grøtenen. Og grøter det opp og brenner det, så brenner det som svavel og til okkur særlig slag svavel. Ja, men det kom jo ur ned fra himmelen nå. God sendte det. Og det brände tar steiner opp. Og God givet tikkun et firedøm, et eksempel. Det vil si, gjør det så får det samme det om eld av himmelen. Hvordan? 3 veraldarbeidere. Putin har jo nok av atombomben, og for han kina av bombakken samme visser, så vil vi bomba i sammen, og vi øyer det oppe på det. At alt Tyskland, Danmark, Norra, England, høyla fræte. Størbøy, atna størbøy, plaff, bomb, millioner atna millioner, og jeg da oppe på det, av å bomba er sondre sammen. Det er det oppe på det. Altså, folk ikke da oppe på det. Sinda måtte være fullt omstuttat hui, og halt ikke fyrja slepp undan. Altså, blir vi bombar av atom, så det øyna, så. Men jeg vil si at jeg har drømt at trudja ferier fyrjar, og jeg har tås av andre østen som har drømt at det for å komme risa staurar alder som skåla altså alla bygdnar under, altså. Og skal du komme livande undan, så måste du renne opp av fjallatindene her. Og hvordan det kan henta? Jo, tar konno bresta en atombombe under sjøvnen til dem som møter en ridgeångstane, en forberg under sjøvnen, og bresteren her så skapar han en så rævliga høy alto, som fer bare flere 100 kilometer, 200-300 meter høy, og bare dreper alt. Skålar alt Brettland under. Og til Putin hørte vi, innan, til brønne 5 måneder siden, jeg hørte det. Og Putin sier det. At han kunne bresta en atombombe bort norran for Brettland. Han tås om Brettland. Og det som han tåsar om til Färjabanka. Sånna för Färjabank här är en Forberg här. Det här han alltså att döma Brettland vi einar bombo. Och hände det här jag så kommer också en alta norrrätter. Och norra ska uppleva det samma. Det är också en profeti kom om det.
Jeg har drømt at det tror jeg ferir. Så sånt som sista sommar drømt i det. Før jeg slipper slett undan. Tid halda det ikke å være så trygg. Nå kan vi bli sterskere i stedet. Husen blir så gau, bilene hakkere og sterskere, vi rykere, og undersjøvertunnler her, og vi blir så hansborgere, og bakkafrost, og pengene her på en. God kan splatta det, vi øyner i alt. Skåla det kan atter til svartast og mye alt. Og det er det oppebårene! Det er det ikke godt! Hadde det døttast godt? Så hadde det steg godløsende møte. Gerande tar til å firedømme tøymen som 18 år skulle leva av godliga. Og utfrøya i rettvisa lott. Plava vår vi hinn grafskittna levna hinna vanto. Lott var plava, og han plavaist vi hinn grafskittna, the filthy. Levna hinna vanto. Hinna vanto. Plavast du vi hinn grafskittna levna hinna vanto. Eller det bara lykka mykje fyrir deg? Tåler du det? Du flutter vi, heldur du vitt du? Så veit her. Du frafadlen. Du blindavur. Legger han ikke hver du øyter. Eller hver du sitter som farmavur, for en misjons du klarer deg opp til og setter som farman her. Andre respekt for deg. Det eneste som er respekt for det er godt så året. Det er mye alt ting ut fra. Kvann mann, kvann bisp, kvann prest, kvann politikere er fløyt av god verst. Andre respekt for deg. Det er godt som sier hva skapet stendur. Og her som han sier det stendur, her stendur det om æver. Vi leser videre. Tog jeg sin rettvis om æveren, lott altså. Byggvande torra mittlun, og i hørn og sjøvn, plava i sunna rettvis sval. Fra deg til dags. Vi torra av lovlig gjerer. Han sa at han pointest av deg. Pointest du ikke av deg? Gange det bare smøylest. Og bare, vil du ikke ta som det? Ta som andre ting. Spille fitter og... För att ja men jag vet hvor. Det är för att du ska framvis kunna få mammon. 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 Det som kan vara en dumma skojpita smålen här till gera det tror jag det är då mammons tillbegärare. Jag känner ju mammons tillbegärare. Ta i sådjan. Han har kallat sig pins. Allt vad han vill. Ongar respekt för det här. Så inte tvärt för jögnen det. Mammans tillbjörande dävlar är dit. Vers 9. Herren void kvosso at utfrya hinnar godelio, borster ur frostingon, og a gaima hinnar rattvoiso fram at dømsteginon, at gaima hinnar euratvoiso. Herren void, herren dovor, herren void kvosso at utfrya hinnar godelio, borster ur frostingon, han utfrøyer okkon, han varvøyder okkon, han bjergar okkon. Og jeg gav meg hinnar euratvoiso. Fram at dømstenon at vera refseier. Det vera refseier. Hei Mortensen, du vera refseier. Torben Jakobsen, hvis du ikke vender om, så vera du òsne refseier. Torben Jakobsen, du borgarstjøren tja der. Det skoiti ja. Og han sitter som, hever sitter som kyrkjurras liber. Det skoiti ja. Han var kattlaver store kringvarpi og sitter her. For at det fyrir valgje. Og tåsar om samhøraskap som om det skulle være at
giltot mal överhuvud att omrött. Att göra ta visar en virkänning avsnitt här. Ja, men nu är det godkänt. Landsens myndigheter har tala. Löktinge vill tala. Beta löktinge vänd om. Allt om det. Sitte här och smuja några helvetes lauer. Som det kommer att ängra ner i höjta svarta helvete i alla räver. Och så får bispor på från dem och han vet inte kvar en bojna ska stanna. Och han fröjst i ja nu måste få att allt på plats. Till han void tröste som kommer från ES och åt Norrheimen att hvis vi föringar ska få sig tingen på plats så som det blir i ärastane så vill vi bojkotta i ytla satt och så kan folkkyrkan inte långt vara gift i staten alltså det var helt galet alltså vi tvära heisen jag tyckte långt farder heisen antalliga ytla vere tunar penkon ur Jakob Fredriksson och ter självon till lojka du den Simon Gandagallor som säljer god för pengar. Du en idiotas du erst. Vers 20. Sådana bättre 2:20. Men særlig tar som geng etter kjøtenen, og i eurønske gyrdene, og vanvira stjøten. Ja, av godelige sataniska stjøten, henne vanvirige, så at det er at vanvira stjøten, det er fra Guds egen, det er vanvira Guds stjøten. Sataniska stjøten vanvirige, det kan vi alltid gjøre. Det kan du bara tänka dig nu. Fräkjer tar och egen vilja tar fyrnast inte att tala ilt om teckner. Kvär och anglar, som är större i kraft och måtte, kommer inte vid spottande akar i mötetömmen framför Herren. Men heser en så naturlig vittleis djur, gör till att vara tidsen och öd, tala ilt om de tingene som de inte skilja. Och skulle fullkomliga glätast och tar egno spittling. Skulle fullkomliga glätast och sin egno spittling. Det kan ju något gäll och höja kalla euratvise för euratvise. Och sataniska lov för sataniska lov. Och att av godlig stöjre för att av godlig stöjre. Ta det det. Och det det. Och frafall för frafall. Einaste loven är inte avnoktig som är inte bara för att det är Guds lov. Det är einaste loven är vi känner ta i allt land i koppa hötte och tar för att smöja sataniska lover. Ta säger vi tar det kan skina det kan vi tycka sataniska loven ner i helvete. Till helvete så vi tycka loven och det kan själva till lycka. Och tar präster som håller vitt till helvete vid dem. Tar det satans bad. Och tar bispor som håller vitt till helvete vid honom. Och tar jag säger det så är det till att jag vet det. Jag vet, god är inte överratvus. God är inte en Hitler och en Winkler och en liknare lyckas som tid. Jag vet hur så ratvus och heilar och god är. Och jag vet att visste det inte vänta vi så färdigt det här. Till det väl till dig, jag ramar bra att säga det. Och till er Guds dömor. Och Jotas brev säger till att Sodom och Gomorra det bränner ju av i en eld. Det bränner du här men det bränner än. Anne Jesu mätte bäll för sommerloj. Kallar sig präst Jesu Kristus. Hon är Baals svikarprofeter. Och han har varit i bispor. Och avtalar mig och säger att jag skulle sättas fastor.
Jeg går til å fangsel til tøyen til en helvete svikabrøter, jeg kan fryge sånn. Gå til å fangsel til tøyen. Du kan vende om, kanst du. Vers 13. Og skulle fullkomliga, og skulle mottaka euratvises endur gjald, som tar som telja til njauting, at euridjast av deginum. Blettir tar og luiter, volkande seg sjálfum vi tar egnu vidløyngun, medan tar varslast vittikun. Så er skitepakk. Her var de ei og fotla av hårdaume, og som ikke kunne halde pæt fra sint. Men tar seta seg middelen okkun. Men tar ei og fotla av hårdaume, og kunne ikke halde pæt fra sint. Sint var valgt i dem, og tar blå vi. Tølande avstøv var salig, for tøla avstøv var salig, lokkade ut i sint. Til jeg bliven. Det har vi ser på. Jeg har bakka atterforsløk om dævlen. Sløyke dævlar kunne vende om. Som kristne kjeipa seg en større limousin, vi bar, og livet av at skal ikke ungfalt full. Og så får man av vidtjønsløykan, og så røyner han å få til å drekka. Bjøva der vøyn og øl og kølskapen. Og kallar seg tryggvande. Vend om til frafallende dævel. Tølande avstøvar saler, og et hjärsta som tar av vant, vi hever sjukun gjerun, bølbyen bøten. Bølbyen bøten. Hva kommer det av? At det kommer øyla nek av falsboane og falslærende tja, dolamannen og feremannen, som lærer en falskan gledebåskap. Og en falska nøye, som ikke krever høylagt levna og omvending og rattvisa frukt, og at du får fylgja Jesus, og bare avvekst som samsvær ved omvending, men at du bare kan stava Jesus i reivallomann og liva som du vil. Og spela seg øyla, takka sort babsa smål og babsa rød og pat. Jeg frelster, ja. Jeg finnes at det er på plass. Jeg er i kæren. Men så livet det som er svøynt til der, og så kjøtt som skip i ferden fra kai. Så alle disse babsa brødene skøytfotler. Og så tar der edru at så kommer det synda nei, så for at halda møte, og så atter. Ja, det er frukten kjenner vi det kun. Ja, det er frukten kjenner vi det kun. Som hava ivergivet hin ratta vegen, og farner av løy. Fylgjande vegi Balams, Båsor sånnar, som elskar i euratvises løn. Balam, som var løyaver av Biliame. Løyaver til at banna Israel, og det gjør det han bare han fikk til rette lønna for det. Så han var brei profeter. Han elskar i euratvises løn. Og så sånn for han av løy. Og så sånn det tøyde elskar mammon mer enn god. Man sier det at Jeg kjenner et slagst anlitt fra en sannlagsmenneske. Et sannlagsmenneske ser edrutt ut. Og mammons tilbyr ser alltid ut som en drutsjen. Han må alltid ha et av et smøyl. Og glimt i eierne og det her. Ja. Og spela så rett glæver og positiver. Og snakka som en blandmaskina. Anki fri ratikon. Hinn euratvis hevongan fri. Hinn godleis og hevongan fri sig godmoin. Stendig tja Jesaja det 8-trus. Men var harstaver fyrsuna misgjer, hinn malleis i asnen, talande vi mansrød, atreie ørskapen tja profeten. Heser det kjeldur utan vatten, kjeldur utan vatten. Hva det ta vatten i her? Det holder i anden. Det skulle øydes for å være kjeldur, men her kommer han ikke vatten opp. Skutsk som vil ha rikjen vid en hervegre.
skudj, vera riken vi en harvegre. Det er ikke frier i dem. Til hverja, myskurs, dise, gant over. Myskurs dise, gant over. At cellerna tar myskurs celler i helvete, over. Jeg sier det satt. Det er så. Det skulle vende om. Du tar i der tala Mitchell upplasande fafångdar år, det er det som sier. Tar tala Mitchell upplasande fafångdar år. Tar to som videre så evig æren og stolt, tar det og samtidig det. Det er pride. Og det er stolt av at være stolt og stolt og stolt og stolt og videre evig stolt. Jeg synes ikke det. Det er stolt av deg selv. God har det slett ikke vittig. Att det förvärande tryggvande folk in ju NS oj och stök och allt det där. Man ser det att man hickar att det kan anledning. Och det gick var möte för 3 år så var det brännande kristen folk och man inte sett det kunde 20 år och nu är det stolt och det tillbe utdrotten. Vad det kun. Det är förna loj. Det tillbe skaparna och inte skaparan till tillbe till evnesliga till tillbe kött och lika med träna muskler och man tappar med och renna ja det kan du göra något för ara trä så då står det inte du huxar inte om svalna och andan då sagt det inte god du huxar ju om han är inte oj adel tankon det är som ständer om en godläsa god är inte oj adel hans tankon. Det sier Guds ord. Taidar tala Mitchell uppblasande fafångdar år, lokka tøyr. Og i jøgnun gyndir kjøtsins, tar lokka, tar tala Mitchell uppblasande fafångdar altså, ikke sannløgsår, som standa rådfest og fast av Guds ord. Tar han ikke under det, bare uppblåst. Det är bara vind, det lever bara gott. Det lockar. Och så lockar det. Och jag kan gärna kött, det får falskt att gärna snacka. Och det lockar det, jag kan gärna köttens. Och jag kan mycket tajmalösa. Jag kan mycket, att tajmar borstor. Det är det som ständer i Salme 2. Vi kunde gott läsa det här nu. Lockar det, jag kan mycket tajmalösa. Tøyr. Det lockar alltså tøyr. Som rönt, det vill säga point nu, men rönt, clean, det vill säga tar var röner. Men nu blir det locka tar jag mitt i temalösa tar som rönt har du kommit undan tajmen som lever i vittlo. Det som har kommit undan tajmen som lever i vittlo och var blivit röner tar blir locka i utdater. Lätt inte snacka babs säga där så du flesta lukar väl. Men tar lova dem en fralse, der sjálfur tænarar nir tja spittling. Tar lova dem en fralse, men fralse fra kvarjon. Og folk tåler ikke Guds lov. Og et frelst Guds baden under nøyene elskar Guds lov fra hjertan, ta vil ikke synda i møte til gode som hever noa tøy. Det er ikke underlov, men det fer Guds lov ui hjärsta. Lika som sottmala talvenar tver var ui sottmala ørskjene. Her skulle det gøymast. Og så skulle det blau støtjast av låtje. For jeg var ikke nøye, til at løyda les lam var det for sinter faksins, men sottmala ørskjen hjärsta. Og her kvullte Guds dørd. Ta i blau var støkt av til hjärsta. Og loven, Guds lov Har du anstilt, hæta du Guds lov, så det iverhøver ikke Guds bad. Du det lovløses menneske. Du antikrists anda hvis du hæta Guds lov. Det kan du holde seg dolemannen og feremannen. Paul Ferre og Jakob, når dolemannen kan han øyter, det tvår helvete svikarprofeter.
som har spilt färjar. Och finns ju färja folk att gloja bara långt ut och bara meningslösa. Du kan inte ta som nej utan du lov. Tek du loven bort så är det inte synd och så kan du inte ta som nej. Du nej eftergivning av synd. Nej men hvis loven inte så är det inte synd. Och utan synd, utan lov, inte synd. Utan synd, inte nej. Så varst du inte vad synd är, så varst du heller inte vad nej är. Så är allt bara, allt väck. Det är inte. Så skojt på det som händer i det. Tar då inte också. Tar han mist vite. Tar han mist vite. Ja. Hegg. Du at av kvarjen av meg vil ivervunnen av en samanveran førder i traldom, så stender her, du at Lursta det nu babsar, og det som har tro falslærende til baptisten, øyne av frelstor, av frelstor, lursta nu, du at etter at har kommet undan, dolkingen heimsins, kommet undan. Men han har akkurat sagt det her, at tar som var kommer undan, tar blir lokka i atter. Så sier han her, etter at han har kommet undan dolkingen heimsins, og jøgnu kunnløykan til Herran og Frelsaren Jesu Krist, jøgnu kunnløykan, tar finnes kunnløykan til hans herra, han, kjenna han, til hvis tar blir frelster. Tar vera atter fløkter her og ivervunner, en søtten i enden vil verre til tøymen enn byrjanen. Så vil en søtten i enden verre til tøymen enn byrjanen. Det ekvelig alvorligt at være byrjavur, og ha finnes kunnløyka, og være byrjar å fylke Herren Jesu, og så vende atter, og til det gamla. Det kan du kjøtt hens, ja, det stender her. En søtten i enden vil verre enn byrjanen. Du vil verre fire enn et menneske som angat har hørst. Det er honaligt. Jeg nevnte sånt vei, la meg lese han. Det tar løyande i heimen og syste tusen gjør en samansvaring mot Herren og mot hans salvaja og vilja kasta ut bond av seg. Herren sitter i himmelen og han flenner etter kun. Hvor løyke hinner høyten og øver og hvor øymyndar og folk øymyndar en farfangtan lot. Gjærerne kongar stilla seg og stjøtnerne halda rålegging saman. Stjøtnerne halda rålegging saman. Det høyre ofta samansvaringar teori. At det hadde en samansvaringar teori, ja? Tar gjøre samansvaringar teori. Og så ble det spottet, hadde en samansvaringar teori. Nei, jeg du ikke tar samansvaringar teori. Det tar som gjør det samansvaringar teori. Det er som tås jomta. Så snart alt kopp og høtte. Nei, det kopp ikke mye høtte. Jeg vet hva vender nye og hva vender opp. Og i møte Herren, og i møte hans salvaja, sier han det, let dem okkur sluta tar bånd sunter. Let dem okkur sluta alt ratt. Fedrene, ta ratta, ta som vil byggt av kristendommen nå i siste 500 år, eller siste 1000 år, let dem sluta ta sunter, og sluta alt bånd, alt gjør alt bare frutt, som vi don't lov hava. Let dem fruttgjøva silløyse, og teimaløyse, og sodomi og sodomosint. Og bare kalla det av et annet og potra det og trusta det seg gjøkken kringvarp i 20 år og dolka Atlantet og koppa til å høtti på 20 år. De få tikkere refsing. Tid få tikkere refsing. Takk om du minnes mun i år. Han som sitter i himmelen skal leia. Herren skal halda det for gjøldur. Herren heldur det for gjøldur. Han flenner etter kun. Ta i tega daumur kjemur.
Ta han skal tala vittar ur sin vrøye. Herren kommer å tala vittar ur sin vrøye og plava tar ur sin svar og misnøgt. Han kommer å plava tikkun. Nær? Vi trångtar tøyne. Og ur sin svar og misnøgt. Han ekvilja misnøgd vittikun. Han ekvilja misnøgd vitti, herra bispor. Han ekvilja misnøgd vittikun. Krist, som kallar til kristen og kjenner til Guds år og er det for stola ringast og synd og i bøyblene. Han ekvilja misnøgd vittikun. Då har vi sett min kong og på min høyleie hegg Sions. Jeg har sett min kong og på min høyleie hegg Sions. At det maurie heggur, at det tempelfjallet, som stender i Jesaja 2:2. Det her Jesus kommer å rydja, til han kommer atter. Han skal stå nere i hjørna. Og genge inn i tempelet og gjerast kongur her. Du kjenner han vid til at han er naglamerker. Og han skoiner, ikke som antikrist. Antikrist han kommer å komme først. Og han kommer å se seg være Kristus kommen, og folk kommer å fylle og vet bare etter. For glatt vekk. Jeg vil kun gjøre avrøyngene, Herren har sagt med meg, du er sånn og morgen, henda det har vi gitt til. Omby av mer, og jeg skal gjøre til hinner høyten og til arvtøyen, og hinner itstå parstar gjærarene til ogentøyene, ja. Herre til øye med. Og hvis føringer i det er for å tilbya Satan, så til helvetes vidt av hon. Tenk om du gjør så vel, og vend og fylgja Jesus Kristi av høylen, sann og hjärsta, bare deg for honom, og trykk hans åre, og standa godløsende med det. Eller færre ditt oi helvete. Du skal brauta tar vi en stav av jattene. Han skal brauta tar, milliarder som du vil en jannstave. Du skal smekka tar i stykker, og så et pottamekkere kjer. Vere voiser nu tessvekna og til konkar. Vere nu voiser, Jakob Fredriksson, Høyen Mortensen, Axel V. Forbannesen, til kommunister leit. Det var atler samler fragt i fænaskapen og det er atler samler så mykje gamle at det hava vita betre. Bispor hoksa ikkje og tåsa ikkje som han gjør nu da han var 30 år gammal, eller 20 år gammal. Lengt fra tog, og jeg heldre Høyen Mortensen. Det var anga andliga kompass, det var ikke medvid om god. Det var kav høytner devlar. Som vittla jeg til folk. Ja, jeg fyllte det slett i brøver ikkje. Jeg vil alltid si jeg vet det til å vente om eller færa ditt vurst og i helvete. Vere voiser nu og til konkar, vere løypointer til dømarar gjærarene. Til dømarar gjærarene hava en dømare i videkon. Jeg har hans år her. Og tar lauer tidsmoja som gengar stikk motsatt Guds ordre. Der kom de skajna det kom vi. Tæni herran vi ørta og fegnest vi bivan. Kysses honen. At ikkje han være fyrsten. Han kommer ikke som en humanissa, røyande av kvøyden hest. Hey, wow, high five to, high five, your best life now, bla bla bla. Han er fyrsten. Han kommer som en leiva. Og det var blau bæ, og hans rakomo. Han kommer að tøyna antikristi, og all hans herre. Og det var krutsk. Og han så kommer han råa, så kommer han skjøttna av folkeslån ved en janstav, han kommer han slå av det. Du kommer akta han. At ikke han vil kyssesonen, at ikke han vil fyrsten, og tid færrest fra vegen. Tid færrest fra vegen. Ta hans her av røye vil kjent berta sintur. Kjent hans her av røye berta sintur, så kunne du færrest. Hvor mykje mer hvis han blir ordentlig av røyer? Herren er ikke
en kloner. Han er ikke en jólamaur. Signair er allir tøyr som seta sitt alit og han. Seta tykkara alit og Herran. Og djevi ES mittasta fengur. Og djevi Danmark og godlesen laun fra løgtinge mittasta fengur. Det kunne vende allir samlir. Han politi og daumar, fute, bla. Ja, det er ordentlige launar som er for landsens fri, og at det er, ja, det er affunnaste lei. Men for at det skjer faktisk tung og borste som man ikke kan tala sin egne hoksan, og ikke langt hev tala fralse, og tvinga folk til å gautaka ringast og sint og bøybel, sitt meg så fast bare på en vegin. Og her kommer jeg standa til å og tala etikon. Jeg kommer ikke å gjøre noe nekka. Så jeg vil sikker framfor gode. Men jeg kommer å standa godløysen og frafattlen og i møte så langt som mot hjertas lær og så langt som jeg har mina tunko og i min munne. Amen.